Jeg Sandra Sandstein. Velkommen til Sneltvett i Skien. Jeg tror jeg snart må skaffe meg en fuktighetskrem, for overflata mi har blitt så ru. Før jeg ble til en stein, var jeg mange små sandkorn. De hadde løsna fra en annen bergart, og elva tok dem med på en lang reise. Det var litt som å være på rafting. Korna mine suste nedover langs elvebunnen. Da ble de skarpe kantene rundere. Til slutt rant elva ut i et stort vann. Der var det mindre bevegelse enn i elva. Da sank korna ned til bunnen. Ser du nøye etter, ser du fortsatt de små sandkorna som jeg bygde opp av. Med åra la det seg mer og mer sand over sandkorna mine. Den tunge vekta gjorde at mineraler limte korna sammen. Da ble jeg til den fine sandsteinen jeg er i dag. Du kan lese en sandstein omtrent som en historiebok. Hvis du ser oppover en vegg av sandstein, så er ikke fargen og størrelsen på korna lik hele veien. De ulike laga forteller om hvordan landskapet så ut på den tida. Finner du et lag med store sandkorn, må vannstrømmen ha vært sterkere enn der korna er mindre. Akkurat som i dag forandrer landskapet seg hele tida. I mer enn 1000 år har sandstein blitt brukt som slipesteiner over hele verden. Vi gjør kniver og andre redskaper skarpere. Den gule stripa i logoen til Geo Norvegica er meg og de andre sandsteinene fra slutten av tidsperioden Silur. Vi ligger oppå den blå kalksteinen, så den er eldre enn oss. Neste gang du går forbi en sandstein på stien, kan du stryke handa di over de ruglete sandkorna mine og drømme deg tilbake til den deilige, myke sandstranda som en gang var her.